Historie, Philosophie på VG2, föreläsning av Andrew Thomas om politisk filosofi och Aristoteles i uke 41. Ja, vi har fortsatt på antikken, og jeg skal bare fortelle dere litt grann om den andre store politiske tenkeren i antikken. Det ikke en så stor overdrivelse å si at det fantes bare to, og det var Aristoteles. Aristoteles kaster en veldig, veldig lang skygge. Og når vi kommer til middelalderen, så kommer jeg til å hevde at middelalderen rent idehistorisk handler om en avgjørelse på om det var Aristoteles eller Platon som var den mest dypsindige tenkeren. Og avgjørelsen ble Aristoteles selv om han begynte med Platon. Og først når vi skal få det ut av verden, så bør dere kanskje vite at Aristoteles var eleven til, nei, var læreren til Alexander den store. Alexander den store var nesten bare skolegutt da han erobra hele verden og så døde. Så de kan godt si at han ikke hadde fått nok tid til å glemme det som Aristoteles lærte han. Men det forholdet et historisk mysterium. Hvordan kan en lærer, en filosof som virker så usedvanlig dannet og uvoldelig og forståelsesfull, ha en såpass rask og brask og voldsom elev? Vanskelig spørsmål, men vi kan høre litt grann, eller se litt grann av Aristoteles sin kontekst når vi studerer, det vil si i Alexander sine politiske seire, når vi leser Aristoteles sitt syn på politikk. Så har det litt i bakhodet at dette læreren til en fyr som i løpet av noen få år tok sin egen stat fra å være en kanskje litt større bystat enn de andre, til å være staten som styrte verden fra Italia til India. Vi har snakket før om at i denne perioden så var det stort sett tre tydelige politiske system. Vi har den første, åpenbart, den demokratiske bystaten Aten. Den har vi snakket om, og i Aristoteles sin tid så hadde Aten akkurat tapt krigen med Sparta. Den hadde delvis tatt krigen mot Sparta på grunn av sin svakhet når det gjelder avgjørelser. I og med at den var styrt av folket, så pleide Aten å vippe mellom ulike ideer og i ulike politiske og militære avgjørelser. Og nettopp for den grunn så kom den under krass kritikk fra de politiske tenkerne av sin tid, og vi har allerede snakket om Platon som kritiserte den. Den andre var oligarkisk Sparta, der veldig få mennesker styrer hele staten. Og Sparta hadde jo et rettssystem, den hadde en idé om at folk alle må behandles på en rettferdig måte. Men samtidig så overlevde Sparta ved undertrykkelse. Det den politiske gruppe av messenene som levde i samme område, men som var slavene til den spartanske folket. Det også sånn at styre, altså verv, var begrenset til visse typer mennesker. Og når jeg sier typer mennesker, så snakker jeg hovedsakelig familier og økonomiske grupper. Så har vi den tyranniske Persia. Den store kongen navnet som ble gitt til de store kongene fra Persia. Men de hevdet ikke at altså, ordet var den store kongen, ikke den persiske kongen, men bare den store kongen. Og både Xerxes og hans barn og hans etterfølgere tok denne tittelen, den store kongen, den store verdenskongen.
Og fortsatt i Aristoteles' tid, selv om både atenske og spartanske militære makt hadde prøvd å ta tilbake store deler, f.eks. av Tyrkia, og holdt persiske militære makter bort fra kysten, f.eks. slik de var tryggere, så var Persia fortsatt en størrelse i denne perioden. Og de greske statene, både de oligarkiske og de demokratiske, tok avstand fra tyrannisk Persia, fordi de oppfattet at når det bare er én konge, så er resten av befolkningen bare slaver. Alle sammen, med andre ord, har sine problemer. Aten kan manipuleres hvis du først har noen som klarer å overtale en stor mengde. Sparta med sin oligarki ligger alltid i litt usikkerhet. I tilfelle en stor gruppe, altså den demokratiske gruppe, eller folket, står imot dem og går til opprør. Og det skjedde flere ganger i løpet av denne perioden. Og Persia, selv om den har en sterk styre, og det er en person som klarer å gjøre veldig mye og er veldig effektiv, så innebærer det politisk slaveri. Det var ingen åpenbare løsninger til dette i denne perioden, og vi må prøve å arbeide oss bakover i tid, i en tid der demokrati ikke var den åpenbare politiske løsningen. Det var ikke slik at hvis du sier rettferdighet, så tenker folk demokrati. Alle ønsker seg en rettferdig stat. Noen syns at demokrati er den staten. Aristoteles da innarbeider disse store tre systemene inn i sin teori, sin politiske teori. Han sier at han tar for seg hver av systemene og tenker på dem. Han sier jo, du kan ha en konge, en enevelde, altså den ene kongen som styrer hele verden, eller i mitt tilfelle den ene dronningen som styrer hele landet. Og det er vel og greit. Men hva om den ene som styrer landet, egentlig er en tyrann? Dette er da bildet fra filmen 300 av Xerxes. Og strengt tatt så er disse to den samme typen politikk. Men Aristoteles sier at det er en enorm forskjell mellom Elisabeth og Xerxes. Han var beste venner med dronning Elisabeth. Nå tuller jeg. Dronning Elisabeth er fortsatt i live, og Aristoteles døde i 300-tallet. Og hva er det som er forskjellen her? Han sier at jo, hvis du bare har én person som styrer verden, så kan den personen være en rettferdig monark, eller så kan den personen være en tyrann. Vi ønsker oss rettferdige monarker. Vi ønsker oss ikke urettferdige tyrann. Ok, men hva om vi hadde noen få mennesker som styrte verden, og der har vi samme mønstre. Enten de få menneskene styrer verden på en slik måte at de tvinger deg til å bruke sine produkter, de tvinger deg til å kjøpe av dem, og de gjør og får deg til å gjøre alt som de vil. Ellers så er det noen få mennesker som legger til rette for en rettferdig styring av landet, som legger til strukturer til grunn for en god levemåte. På samme måte, hvis vi har Å ja, Aristoteles kalte Han kalte det for når det er gode mennesker, en liten gruppe gode mennesker som styrer verden på en rettferdig måte, så kalte han det for aristokrati. Men når det er noen få mennesker som prøver å beholde hele makten til seg selv til sin egen fordel, så kalte han det for oligarki. På lik måte det med demokrati. Det er uten tvil bra med at mange mennesker representerer mange mennesker.
At de som styres også har noe å si om hvordan de styres. At det er folket som styres, altså må det være folket som styrer staten. Men samtidig, hvis det er folket som bestemmer hele tiden, så kan vi ikke alltid stole på at folket kommer til å ha rett, eller at folket kommer til å gjøre rettferdige handlinger. Og folket går etter sine lidenskap, og ikke nødvendigvis etter sin fornuft. For å analysere disse tre, eller egentlig disse seks styringsformene, fordi de to siste kalte Aristoteles for enten demokrati, og det er da han mener den negative formen, der folket som en mølje styrer landet, eller en politeia, kaller han for, når en rettferdig styrt folk styrer landet. Han sier at vi må spørre oss, hvem er det som styrer, og på vegne av hvem? Og hvis en dronning virkelig styrer bare på vegne av folket, så kan hun være en god dronning. Og hvis en liten gruppe mennesker styrer på vegne av hele folket, så kan det være en god liten gruppe, en effektiv liten gruppe, så lenge de har folkets ønsker og folkets gode i hjertet sitt. Men hvis disse folkene bare tenker på seg selv, hvis de bare tenker på sitt eget beste, så kan et hvilket som helst system gå gærent. Og dermed, i og med at han mente at det var ytterst få rettferdige mennesker i denne verden, så syntes han at den demokratiske, eller den politiske måten, var den beste måten. Og da hadde han en da hadde han et system der det er jo en demokratisk organ som ligger i sentrum av den idealstaten. Men når folket skal styre landet, så må de også, vi må ikke være alt for folkelige, for å si det sånn. Vi må ha noe som regulerer det, som kontrollerer det. Og dette er kanskje den tidligste ideen vi har om checks and balances, som det heter så vakkert. At jo, noen må styre, men noen må også kontrollere de som styrer. Det var på en måte Aristoteles idé. Ja, folket må styre landet, men folket må høre på de intelligente. Og det er i og for seg en idé om, som han har tatt fra aristokrati. Så Aristoteles var ikke en ren demokrat på det, i den forstand. Først og fremst så var han interessert i hva slags politikere. Er det en rettferdig monark? Er det en rettferdig liten gruppe? Er det en rettferdig gruppe mennesker? Har de etiske dydene? Er de gode mennesker? Lever de et godt liv? Så vi kan si at det handler om moralitet, men det handler også om utdanning. Han ville gjerne ha, uansett hvem som styrte landet, så ville han gjerne at de skulle være godt utdannede mennesker. Ok, det var en korte trekk Aristoteles syn på politikk. Vi må huske tre ting som bør gjøre oss litt skeptiske til denne ideen om idealpolitikk. For det første, Aristoteles skrev svært mye, men han skrev ikke ferdigstilt litteratur slik som Platon gjorde. Stort sett alle Platons verk har vi fordi Platon ønsket å utgi dem. Men Aristoteles sine verk er vanligvis notat som folk tok fra hans forelesninger. Han hadde en skole i Aten som het Lyceum, og det er der vi får det franske ordet lycée, som betyr skole eller college, videregående. Og han pleide å vandre rundt mens han foreleste. Han var på den måten den stikk motsatte av jeg som bestandig sitter i en lenestol og bare leser ut til en datamaskin. Men de bøkene vi har, det er notat, og vanligvis hans elevers notat fra forelesningene hans. Og dermed er det ikke alltid sikkert at han kom til en konklusjon. Vi må bare regne med at han trodde på det han sa. Også en forskjell mellom meg og Aristoteles.
Det andre at Aristoteles skrev også stort sett alt vi vet om Athens grunnlov. Ikke alt vi vet, men i hvert fall. Han skrev om Athens grunnlov, og veldig mange som skrev om Athens, med veldig mange av våre andre kilder om Athens grunnlover, Athens grunnlov, avhengig av Aristoteles sin beskrivelse. Og dermed det utrolig vanskelig å si hva han egentlig syntes om demokrati, i og med at Aristoteles kilden vår til stort sett alt som er. Og det tredje bør vi stole på Aristoteles som kilde? Han har tross alt sine egne interesser. Et berømt sitat fra hans bok om politikk var at idealalderen for menn å gifte seg 37. Idealalderen for damer å gifte seg 18. Vi kan se ganske tydelig hans egen interesse i dette, ikke minst når vi tenker på at han var nok rundt 35 år gammel da han skrev dette her. Og vi har en lignende situasjon når han skiller mellom god politikk og dårlig politikk. Aristoteles legger utdanning i bildet. Hva gjorde Aristoteles som yrke? Jo, han var lærer. Dette gjelder Platon også, som legger veldig mye vekt på utdanning i idealstaten. Vi vet ikke helt, og vi er nok så sikre på at Platon aldri tok penger for å undervise. Det var tross alt hans skole var på en måte en ganske eksklusiv gruppe mennesker som bare satt og tenkte litt. Men Aristoteles, hans skole var mye mer systematisk, men om han tok penger eller ikke, det har jeg ikke klart å finne ut av. Uansett om han tok penger eller ikke, så hadde han en egen interesse å reklamere for sin skole, og vokse sin skole slik at de beste hjernene ville komme og studere sammen med ham, slik at hans skole ville blitt bedre. Han blir ikke berømt med mindre hans skole blir berømt. Og da det hans egen interesse som ligger til grunn for at utdanning veldig viktig. Dette en enkel historisk kritikk, og du finner det nok ikke i de aller fleste lærebøkene, fordi folk flest vil gjerne tro på og stole på en såpass godt menneske som Aristoteles. Men det viktig å tenke på at når folk skriver, så vil de gjerne bli trodd, og de vil gjerne at folk skal synes at dette var veldig klokt. Men de vil også sette pris på det du gjør, det du har viet livet ditt til. Det sagt så kan jeg gjerne anbefale at dere leser litt grann av Aristoteles sine bøker, og det politikk som den viktigste her. Den utrolig empirisk i forhold til Platon. Empirisk betyr erfaringsbasert. Når Platon sier, tenk deg dette, tenk hvordan dette ville vært, så sier alltid Aristoteles, dette har skjedd, dette tilfelle i dette landet. Slik historie. Aristoteles var, i tillegg til å være en biolog, en metafysiker, en logiker, så var han også en veldig god historiker. Da har vi en oppsummering av Aristoteles sin politikk, og vi skal anvende det for å bli timen til neste uke.